Siden Lene Alexandra Øyen ble rikskjendis over natta da hun deltok på Robinson-ekspedisjonen i 2004, har hun gjort en haug med TV-opptredener før hun bestemte seg for å si adios til TV for å satse fullt og helt på coaching og trening. Ja, men nå gjør hun comeback. Ja. Fordi i desember så blir hun å se som en av fangene på fortet, som blir å se på Viaplay. Og vi måtte selvfølgelig ta en prat med ikoniske L.A. Takker ofte nei. Hvorfor takket du ja denne gangen? Jeg har vært med på Fangene på fortet en gang før. Er du klar? Ja. Dette klarer du, Lene. Og så liker jeg jo utfordringer, lek og moro, opplevelser. Ja, så klarte ikke å si nei til det her. Du har jo en lang fortid i TV-bransjen. Hver tredje søk er gratis. Altså, hvis man søker på YouTube på navnet ditt, så får man opp veldig mye gøy. Lene Alexandra! Du får opp diverse musikkvideoer, du får opp opptredener på Melodi Grand Prix. Ikke minst har du vært med på Manshow en håndfull ganger. Og det beste er at barna liker også. Oh boy! Dette er jo kjempedigg! Ja, nei, jeg føler jeg har vært heldig og fått lov til å oppleve barnedrømmen. Og, ja, jeg har fått lov til å gjøre alle de tingene jeg synes er gøy da, i de ulike fasene i livet. Hva er det aller gøyeste? Skal vi danse? Ja, Skal vi danse var helt klart en høydare. Det var hardt, beinhardt, men definitivt en av mine beste prestasjoner. Hvis Manshow hadde lagd Manshow i 2021, hadde du takket ja til en opptreden der igjen? Det var veldig riktig å være med på Manshow den gangen jeg gjorde det, og jeg hadde det kjempegøy. Nå i dag så er det jo helt andre ting jeg driver med. Sånn som nå så er jo hovedfokuset mitt på coachingen. Så nå hadde nok det blitt litt feil. Hva med Melodi Grand Prix? Kunne det vært aktuelt igjen? Ja, Melodi Grand Prix kunne jeg sikkert gjort. Ja. Stjernekamp 2022? Oi, shit, det hadde vært litt av en utfordring. Jeg måtte tatt en pause fra coachingen.